Fridtjof Nansen ikke bare en av Norges aller mest kjente personer. Han har også en helt spesiell plass i Universitetet i Bergens historie. Han naturligvis kjent for sine mange oppdagelsesreiser. Men han utførte også stor forskning sittende ved sitt arbeidsbord. Og det dette arbeidsbordet som i dag rektors skrivebord. Vi naturligvis veldig stolte over å kunne ta vare på dette stykket akademisk arbeidsbenk. Ja, det nesten for et relikvie å regne i Universitetet i Bergen sin historie. For det var her ved Bergen museum at Fridtjof Nansen utførte sitt doktorgradsarbeide. Han ga oss ny og banebrytende innsikt og kunnskap i hvordan nervesystemer bygd opp og hvordan de fungerer. Han nevnes som en av de som sto bak den såkalte nevrondoktrinen. Men da han skulle levere inn sin doktorgradsavhandling og forsvare den, ja, så var det til Universitetet i Oslo han måtte. Det eneste universitetet Norge hadde på det tidspunktet. Men det var altså her ved Bergen museum, det som senere ble grunnlaget for Universitetet i Bergen, at arbeidet ble utført. Og det vi veldig stolte over. Det en arv vi synes det stor stas å markere. Og derfor er også den 10. oktober, Fridtjof Nansens fødselsdag, en ekstra viktig dag for oss, for arven etter Nansen.